Hallo folkens, og dette er en ny YouTube-video. I dag skal vi spille GameQuest. Jeg vet, fokusere. Yeah. Ok, da har vi han Sivert, Fredrik og Johan. Jeg klippte deg vekk. Hæ? Klippte du deg? Klippte deg? Nei, jeg tror det. Bare så dere ikke vet det, han mister lange fingeren. Ok, da begynner vi. Skal vi se, jeg skal bare lukke. Nivå! Ok, de skal spille GameQuest. Men bare så dere vet det. På Fretex kan man kjøpe brukte truser. Ok, men du begynner GameQuest. Au! Unnskyld. Jeg setter på meg! Ja, han trykker bare liksom... Altså, du må passe så dere ikke vet det. Pasta! Hallo, han Frank er jo her. Er det ingen som vet hvor han Frank er? Jeg skal bli en brun bæsj. Nå har ikke dere sett noen Frank før. Ok, hvem er Fredrik? Fredrik hadde... Jeg er en bæsj. Jeg er der oksen som er så yo-yo. Han Johan? Ja. Han Johan er helt til venstre. Han Fredrik, han som visste langfingeren, er i midten. Og han Sivert med kvitt hår er til høyre. Ja, han Sivert visste også langfingeren for deg. Nei, nice. Jo. Ok, da begynner vi. Vi må sette på. Jeg er bestemt. Boom. Yes, jeg fikk bare en gul bæsj. Det er sikkert sånn at man har spist noe rart. Klokka er snart 11. Vi har begynt! Let's go! Hei! Hvorfor har jeg skjatt av dere en gule bæsj? Det er den guleste! Det er jeg som er en pro! Det er dere som driver og... Vent! Stopp hele gamet! Stopp! Jeg må ha tatt min! Dette gjør det sikkert godt ut, altså. Han går en Trump! Hva er det dere mener? Han går en Trump, det er ikke en bra fyr. Jeg hjelper ikke. Ha det. Jeg blir sterk ut av det her.
kommentarfølgende hvem som er best i gang, blir stavet Fredrik, Sivert og Johan. Det er ikke stavet. Johan, du zoomer inn på tynnet ditt. Zoomer inn? Du bare kriner. Johan! Vi skal ikke være venn da. Jeg er ikke venn med meg. Kan du være venn med meg? Jeg er bukse. Jeg er ikke dårlig. Jeg vil være de dyremarka. Hallo, lille bæsj. Du skal være i dass. Det er bare dere to igjen. Nei, du er der som gjemmer deg som er pise. Hallo. Hallo. Jeg ikke drept deg selv for meg. Nei, jeg gjør ikke det. Dere kan få lov til å spise han. Spis han! Det er god. Woohoo! Ta-da!